I siste delen av benignetumoret skal jeg nevne noen andre typer som egentlig ikke kan klassifiseres under noen av de gruppene som vi har gått gjennom tidligere. Og det er disse her som er mest vanlige tumores. Vi begynner først med giant cell tumor, eller gigantocellular tumor på norsk, som er relativt vanlig og ofte spenningtumor, men kan være benign i en liten prosent. Oppstår typisk omkring kne, og det er en epifysial lesjon som oftest vokser til metafysen og affiserer leddflaten. Pasientene presenterer vanligvis med smerte og hevelse av ledd. De er veldig vanlige i distale radius. Typisk pasient er i alder mellom 20 og 40 år, og det er flest menn som blir affisert 3 ganger oftere enn kvinner. Utsiden av den tumor er asolytisk med tinnveggede vaskulære strukturer og kanaler som predisponerer for blødning. Så hvis man aspirerer disse, kan man få blod. Og de kan relativt ofte være assosiert med aneurysmal bensyste i opp til 20% av tilfeller. Som sagt, på røntgen ses de som eksentrisk lytisk lesjon med geografisk utseende av bendestruksjon. De kan også ha litt mer aggressivt utseende med dårlig avgrensning. Vanligvis er det ikke noen sklerose omkring den. Det blir tynning av cortex, men en periøs reaksjon er ikke vanlig. Differensialdiagnose er aneurysmal bensyste som ses hos yngre pasienter, kondroblastomer som er uten ekspansjon, og eventuelt metastasene, da er det eldre pasienter som er mest utsatt. Her er et eksempel av giant cell tumor lateralt i distale femur med affeksjon av epifysen og metafysen med lett kortikal fortykkelse lateralt og egentlig sklerotisk avgrensning i dette tilfellet. Typisk i distale radius med multiple septa, sentralt lytisk lesjon som ekspanderer ben og affiserer cortex. Eosinofil granuloma er egentlig en fokal versjon av Langerhans cellhistiocytosis. Oftest er de solitære i 60-80% av tilfeller. Ses oftest hos barn eller unge voksne. De kan være asymptomatiske, men kan gi symptomer på grunn av patologisk fraktur eller fordi de cellene som blir samlet i tumor produserer prostaglandiner, og de er ansvarlige for smerter. På røntgen ses disse lesjonene som lytiske, veldefinerte eller dårlig avgrensede med en benign periostal reaksjon. Oftest har de ikke en sklerotisk rim omkring. Det kan ses en bensekvester sentral som kalles som vattensekvestrum. I kranium kan de ha utseende som geografisk skall. Vanlig lokalisasjon er kranium, bekken og proksimale femur. De kan ofte gi et bilde som minner om osteomyelitt. Så det er en hoveddifferensial diagnose. Andre diffdiagnoser er lymfom, leukemia og metastaser, men det er gjerne eldre pasienter. Her er det et eosinofil granulom i kranium på venstre side med en bløtesekspansivitet på bildet på høyre. Et annet eksempel i proksimale femur med en dårlig avgrenset lesjon.
med affeksjon av cortex og ødem i bløtdelene. Her det biopsi som må til for å få bekreftet at dette ikke malignt. Simpel bensiste, vanlig bensister. Veldig vanlige lesjoner som ser ut som lytiske, velavgrensede lesjoner med tynsklerotisk rim omkring. Ses oftest i proximale humerus, men også i andre lange rørknokler. De har en tendens til å migrere fra metafisen til diafisen i løpet av veksten. Vanligvis oppdages tilfeldig, men hvis de er store kan være årsak for patologiske frakturer. Differensiell diagnose, aneurysmal bensiste og fibrøs dysplasi, som oftest gir ekspansjon av ben i motsetning fra simpel bensiste. Her det en vanlig bensiste i proximale humerus med en patologisk fraktur. Aneurysmal bensiste er en ekspansiv og ofte smertefull lytisk lesjon hos unge pasienter under 30 år. Har en sånn ballonert utseende med tynn perifervegg og multiple flere lokulamenter avgrenset med interne septa. På MR ses disse som væskenivåer på grunn av forskjellig alder på blødning inne i cysten. De fleste ses omkring ned i proximale humerus eller i ryggraden. Og her DIF-diagnose, også vanlig bensiste, fibrøs dysplasi, transeltumor og osteoblastomer. Her det et aneurysmal bensiste med ekspansiv vekst i distale fibula med lytisk utseende og flere septa som ses både på røntgen og på MR. Her det typiske bildet av væskenivåer på MR på grunn av forskjellig alder av blødningen. Lesjon i talus. Subkondrale cyster eller degenerasjonscyster er egentlig ikke ekte tumores, men en degenerasjonscyster som oppstår i subkondrale ben på grunn av langvarig stressreaksjon eller på grunn av aldring. Oppstår når subkondral væske blir presset inn gjennom cortex i subkondrale ben eller sekundalt til en fokal benkontusjon. De ses degenerative forandringer ved inflammatoriske forandringer, reumatoid artritt, ved crystal deposition disease eller ved avaskular nekrose. Her ser man et større degenerasjonscyste i carpus femoris i subkondralt område, sekundært til en artrose i hoften. Intraosseøs lipoma er relativt sjelden lesjon, kun opp til 2% av alle B-lesjoner, og ses egentlig i alle aldre. Mest vanlig lokalisasjon hvor man finner disse er i calcaneus, og lipom i calcaneus er egentlig en vanligste tumor som ses i calcaneus. Oppstår i benmaskaviteten, altså mer sentrert lokalisasjon, og ses som lytiske og velavgrensede lesjoner uten sklerose omkring. Typisk sentralforkalkning, som kalles også cockade sign. Her ser vi et eksempel på det, et lipom i calcaneus med velavgrenset lesjon med sklerose omkring og sentralforkalkning.